Nå vi I kjelleren på Valgrunderbygget og skal ta mål med tannhjul med denne Precision CNN-maskinen. Og da har vi maskinlærer-legende Knut til å hjelpe oss. Ja, fint. Ja. Det har vært litt problemer med girkassa I det siste, så vi må utelukke alle feil. Det ble det? Ja. Hvor bra var det? Det var veldig bra. På sånne enkle lengdemålinger så mener vi at vi har en nøyaktighet på 0,3 mikrometer. Maks målfeil. Så maskinspesifikasjonen sier maksfeil skal være 0,6 mikrometer. Ja, heldigvis etter konkurransen, men fortsatt. Ja, det blir litt mer spenningskonsentrasjon med så sterke jævler. Nå har vi målt tannhjul, ringer. Vi har sett at tannhjulene ikke innenfor toleransene vi har satt på tegning. De langt utenfor, og det for tidlig å trekke noen konklusjon om problemene vi har hatt da. Men da vil jeg bare si takk til Knut og målemaskinen hans. Jeg har hjulpet oss veldig mye. Suspension of sommerfugler Så driver vi med en veldig viktig oppgave. Det vedlikehold av kiosken vår. Det det som sustainer alle revolverne 90% av tiden. Og nå det gått tomt for Snickers, så da skal jeg grave igjen en annen boks med Snickers og flytte på litt ting, så folk får den næringen de trenger da. Skjer ting da. Jeg må finne noe slam source note som ser veldig imponerende. Kan du ikke laste ned uten? Ja, jeg vil lage taco. Det hele teamet. Det taco-torsdag. En gammel norsk tradisjon. Ja, det ja, det mulig. De gangene jeg har vært her, har vært ganske fort. Du har vært her? Ja, jeg har vært her, men jeg har vært. Si fra om tann bare. Right. Har du hørt om Spice, eller? Bare sleng ned en balstra. Den trenger en boks.